Solen den går ned over gaden. Stemmerne får tusind mørke lyd. Vi spiller bold mod facaden. Og så med et, der ryger min død. Og Florida, ja, og Celestin, de siger, hvad skal du have, min dreng? Jeg siger det bedste til mig og mine venner. Ja, ja, ja. Ja, god morgen, venner. Alltid godt å starte med litt musikk. Kommer litt mer av den sangen der helt på slutten. Det kan ikke bli mange kaffeblogger fremover. Og dessverre så må de bli med lav billedkvalitet, sånn som det har vært de siste dagene. Jeg har virkelig store nettproblemer nå. Jeg har to modem. Jeg vil ikke holde merke på det ene, for jeg har ikke lyst til å vise frem, for jeg vil ikke drive reklame for useriøse firmaer. For dette, på dette, ja, dette er et gammelt, jeg kan bare si det rett ut, det er et gammelt Vodafone modem. Derfor vil jeg holde over navnet. Og Vodafone, altså dette er jo et av de problemene jeg har med. Altså når jeg sa opp dette, så fortsatte de å fakturere meg. Så det er litt av det problemet vi har med Vodafone, det er å få tilbake de pengene. Dette har jeg et kort i, så har en begrensning på 200 gigabyte i måneden. Det modemmet der, det har ikke noe telleverk, så jeg aner ikke hvor mye som er på det. Jeg vet bare at det er 200 gigabyte i måneden. Jeg kan ikke se hvor mye som blir forbrukt noen gang. Altså, jeg kan ikke se dagsforbruk, ikke timeforbruk, jeg kan ikke se noen ting. Det gikk tom den 21. i denne måneden. Så det trenger ikke stå på nå, for det er ikke noen kommunikasjon med nettet på det modemmet der før 1. november. Så om dette. For et par dager siden så var det nesten 100 gigabyte igjen på det. Men i løpet av bare natten nå, mens jeg har låget å sove, og alt har stått av, så har det altså klart å gå 7 gigabyte. Altså, da gikk 5 gigabyte, eller jeg husker det ikke helt, jeg har ikke tallene foran meg nå. I løpet av 27 minutter her en dag, altså, ikke sant? Det er mer enn hva du klarer å kjøre på et lysenettverk, det er helt sinnssykt. Så nå har jeg da sagt til nettverksleverandøren at de får sende meg et nytt SIM-kort. For dette, dette her, med dette sinnsvage forbruket nå. Altså, hva var det nede i nå? Ja, jeg husker ikke tallene. Skal vi se. Jeg tok det på den telefonen der, så derfor så ligger det litt sånn utliggjengelig. Men jeg skal se om jeg ikke kan finne tallene her. For jeg sendte en melding, nemlig. Nei, den er ikke blitt oppdatert, det her, den. Den er ikke det. Jeg skal finne den mens dere ser på været i Stavanger i morges. Ja, det er litt bedre vær her, men ingen garantier for godt vær i Merida. Hvis dere ser der, så ser dere at i går kveld, før jeg la meg, så var det 48 gigabyte igjen. Og på målingen nå, i morges, så er det 41,8 gigabyte igjen. Og hva har skjedd i løpet av den natten? Ingenting, man låg å sove, man har ikke brukt nettet. Det har ikke stått på noen automatiske oppdateringer eller noen ting. PC-en, den står med lukt. Lukt den. Sånn at jeg ikke skal finne på å oppdatere operativsystemet midt på natten uten at jeg er klar over hva det skjer. For det bruker jo også selvfølgelig nettrafikk. Nei,
Det er ingenting som får lov å skje av seg selv. Det eneste er selvfølgelig sånn som opplastinger av backup. Det må jo få lov å gå. Men da, nå snakker vi om kilobyte. Kanskje noen får megabyte. Vi snakker ikke om gigabyte når det gjelder automatiske backup-oppdateringer. Ja, hvis du backupper billedsamlingen din til clouden, så er det de nye bildene som blir backet opp, ikke alt sammen. Og jeg tok et par bilder av akvadukten i går. Men jeg har tatt så mange bilder av akvadukten og av alle monumentene at det snittet på fotografering her, det er i hvert fall ikke 10 bilder av det dagen, det er lågere. Altså det er kun med spesielle anledninger, hvis man skulle lage et prosjekt at du tar mye bilder. Tenker meg at jeg tar i snitt ikke mer enn 4-5 bilder av det dagen. Og det inkluderer værbildet. Så dette her er jo helt sykt. I går så var vi 2 ganger på bar for å spare nettverket her. Til og med mens vi hadde nettverket av, så telte det jo ned. Telte ikke så mye ned i går kveld mens vi var ute. Men vi har jo opplevd at det har telt ned 6 gigabyte på noen timer, mens det har beviselig stått fullstendig avstengt. Så på lørdag så får vi besøk fra Norge. De forventer selvfølgelig at vi har et ok nettverk. At de kan surfe videre akkurat som om ingenting skulle ha skjedd. Det hadde de sist var her. Har aldri hatt noen sånn begrensninger før, altså. Altså, det, vet du at abonnementet på dette her, det tilsier ubegrenset bruk. Altså, det skal ikke være noe bruk. Ingen form for begrensninger på bruk. Altså, unlimited, limitless. Altså, du kan kjøre 10 terabyte i måneden om du vil, er dealen som er underskreven der. Men Vodafone, det drittselskapet de har brutt, den avtalen med Nordic HDTV stakker. Så de sitter der og har et kjempeproblem. Masse sure kunder. Ikke minst meg. Jeg har jo forlangt å få et nytt SIM-kort i posten nå, jeg. Sånn at jeg klarer de siste dagene. Ja, for dette når det går ned så fort, altså, så er det jo ikke noe nett kapasitet igjen til slutten av måneden. Jeg bruker nettet så forsiktig. Jeg ser aldri TV. I stedet for å se TV, så hører jeg heller lyden av Dagsrevyen på radio for å spare nettrafikk. Og i går gikk vi bare 6138 skritt, står det her nå plutselig i toppen på telefonen. Skjerp deg i dag. Ja, kanskje det. Jo, nå må jeg ut og gå litt. Men i går så ble det jo til at vi, som sagt, satt en god del på en bar for å laste opp. Men hva hjelper det når nettet vårt tømmes uansett, altså? Så blir det bare ekstra utgifter i form av øl. Og ja, altså, vi kan ikke holde på å drikke for å laste opp ting til nettet. Jeg vil ikke ha noen problemer. Jeg vil bare ha det beste for meg og mine venner, jeg. De sier, hva skal du ha, min dreng? Jeg sier det beste til meg og mine venner. Ja, ja, ja. Yeah.
Ja, det var Gasolin som søkte for at jeg ikke kan laste opp kaffebloggen til Facebook, for da blir han blokkert. Men YouTube synes det ok. Det ikke helt forskjellen. Altså, hvorfor synes YouTube at det ok? Og så blir du blokkert på Facebook. Sånt ubegripelig. Vi trenger Piratpartiet til å ordne opp i sånt. Vi trenger Piratpartiet til å ordne opp i sånt, og så trenger vi Pensionistpartiet til å ta seg av trygdene våre. Så Arndt, du må bli statsministerkandidat. Arndt er nemlig Rogalandstoppen for Pensionistpartiet i Rogaland. Så Arndt som statsminister, det er det vi vil ha. Det var en fin plass å avslutte på det. Men jeg må jo få ønske alle sammen en riktig god torsdag. Jeg snakker om at det kommer besøk her på lørdag. De kommer jo fra Stavanger, de, fra Vestlandets hovedstad. Der er det jo ikke så bra vær. Og nå begynner det å skye til her også, og det er faktisk meldt uttrykt for regnbyger her på lørdag. Ikke så mye da, men... Ikke sant det går an å sitte ute? Går egentlig ikke an å sitte ute i det hele tatt lengre. Hvis du kan finne deg en plass midt i solsteigen, så kanskje. Men du vet, uteserveringer i Spania er jo bygd for... Med tanke på når det er varmt og fint, så de aller fleste de har jo da skygge på uteserveringene sine. Kan jo sitte midt på plassen. Det er det eneste alternativet. Ja, og så har vel også Abadias en plass i solen. Men for eksempel akvaduktbaren, man kan ikke sitte der. Det er alt for kaldt. Mye er det kaldt eller nå? Oi! Oi! Den er dramatisk, ja. Bare 11,2 grader ute, er det løye med fryset. Det er faktisk muligheter for at det kommer til å bli under 10 grader også, om noen dager. Nei, jeg ønsker bare det beste for meg og mine venner. Men jeg klarer ikke å gjøre noe med det. Hverken med å garantere de internettilgang eller garantere de fint vær. Det er ikke hva jeg skal gjøre. Jeg har allerede spilt musikken nå. Får vel bare si ha det da. Ikke noe annet jeg gjør. Var det torsdag vi fant ut? Tror det. Hva er en dag i så feil dag? Ja, nå er det i hvert fall torsdag. Ha en riktig, riktig god torsdag. Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé, sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Den skal folk ut. Det hører ikke meg, for det har de sagt.
hele brakt. Åse, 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 Åse. Åse, altså hvis ikke du er stopp, Åse. Jeg knuser rundt, Åse. Jeg knuser rundt, Åse. Åse. Kom igjen, lukk opp, Åse. Ikke vær kjip, Åse. Knuse låsen, Åse. Låsen. Låsen fyke, Åse. Låsen fyke. Vi tar rundt og Åse. Ja, hvis ikke du. Hvis ikke du. Åse. Åse, Åse. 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 Åse, hvor du ikke bank, Åse. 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 Ja. Jeg vet altså ikke hva jeg gjør, Åse. Åse. Ja. Åse. Ja. Nå begynner det å stige her, Åse. Det begynner å stige. Åse, det stiger. Ja, jeg knuser ut, Åse. Og det er hedenskap. Hedenskap fullt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost.